Güzel. Sanırım. Snatch. Güzel. Dad. Yapması. Son. Ama bak şimdi. En ya. Anlıyorum ben. Öyleyse. Ben liye taşın ne oldu? Sıkaca. Fırat yosun ne? Sıkaca bir şey var. Hördü mü ena? Ja, hörde det. Hördü på telefon. Jeg har iPad, skjønner du? Jeg har jo vært på iPad før, så det veldig rart. Nå vi opp ned. Ja, det det jeg ser, men veldig rart. Da gjør vi det sånn. Men da blir jo du opp ned, og jeg ikke opp ned. Nei, for meg jeg riktig vei. Ja, det det jeg mener. Så, ja, nå vi begge to riktig vei. Ja, men da jeg, da føler jeg at jeg sitter sånn. Ja, for nå ser jeg meg sånn. Du gjør ikke det. Det ser riktig ut herfra, og det det som blir broadcastet, fordi det som sender det. Ja, ja. Så da det helt greit. Det veldig rart å se hodet sitt ligge, men det sånn det. Ja, det bare du som ser. Ja, ja, ja. Akkurat som veldig mange andre ting, det bare man selv som ser. Ja, men hvordan sånn? jeg bare prøver å se i kamera. Vi får se hvordan det blir, men jeg jo uperfekt. Det jo ja, ikke sant? Mantra, det ikke det, det alle sammen? Perfekt. Vi uperfekt, perfekt, og det jo det som så digg. Og det jo en av de tingene jeg liker veldig godt med kontoen din, Ida, fordi at du snakker om det uperfekte som egentlig perfekt, fordi vi alle sammen uperfekt, og sånt. Og kan du bare presentere deg selv, fortelle hvem du fordi at det ikke alle mine følgere som vet hvem du Nei, det kan jeg gjerne gjøre. Jeg heter jo Pia. Pia, unnskyld. Pia, fort gjort. Okay, ja. Ja, men ikke sant? Nok en gang. Et eksempel på en liten, ikke sant? Ikke noe problem. Ja, vi har jo ikke snakket sammen før, så jeg må vende meg til nye navnet. Ja, og veldig hyggelig å endelig treffe deg nesten live, da. Ja, nesten. Jeg liker jo også profilen din. Nei, jeg heter Pia Holst, og altså, jeg en som brenner for å hjelpe alenemødre til større barn. Og hvis jeg skal snakke litt om den reisen jeg har hatt siste året, var at jeg jo i bakgrunnen, så jeg jo utdannet pedagog, og tenkte vel at jeg skulle liksom lage noe for konflikthåndtering for småbarnsforeldre. Og så hadde jeg en sånn indre prosess, hvor jeg tenkte litt at det var ikke da jeg slet. Jeg jo tross alt pedagog, så akkurat småbarnsfasen, den mestrer jeg ganske bra. Men når mine gutter, som jeg har to sønner, begynte i puberteten, og jeg var alene med dem deltid, så møtte jeg meg selv i døra, så det suste. Mm. Og jeg tenkte som så at jeg jo ikke alene på akkurat det. Og har så lyst til å hjelpe andre alenemødre, og for så vidt, altså foreldre og mødre som føler seg litt sånn maktesløse i den rollen, fra småbarnsfasen til storebarnsfasen. Så det det jeg gjør nå, og jeg prøver å gi de gode tips og oppmuntring på det der som vi har snakket om med å være uperfekte foreldre, at det bra nok da. For jeg synes sosiale medier florerer jo veldig mye, kanskje spesielt til foreldre på at sier du ett ord feil, så traumatiserer du ungen din. Mm. Ikke sant? Og det at det ikke det som traumatiserer barnet. Så det der det meg. Så jeg veldig glad å prate da. Så. Ja, ikke sant. Kort fortalt. Ja, kort fortalt. Mm. Jeg tror jeg kom over kontoen din. Kan det ha vært hos Ida Jackson? Eller var det på Gry Sindvig? Ja. Eller Gry Sindvig. Eller Gry Sindvig, ja. vi vanker i det samme kretser på nett. Og jeg ble så fascinert, fordi jeg jo også storbarnsmamma, og jeg er helt enig med deg, det at det jo ikke når ungene små man sliter, det jo ikke da det vanskelig, altså jo, for så vidt du trøtt og sliten og alt det der, og man våken på natta innimellom og sånt, og kanskje ganske mye i perioder, men man vet i det minste hvor ungene en. Ja. De er i senga, de vil ikke sove, men de er hjemme i hvert fall. Man har stort sett oversikt over hvor de er, hvem de er med. Man har liksom kontroll på dem på en helt annen måte. Og jeg husker på en gang så spurte hun meg, liksom, er du alene, mamma? Og jeg var sånn, jeg vet egentlig ikke om jeg er det, fordi de har jo en pappa. Og nå er jo mine 24 og snart 18 år. Og hun eldste bor jo ikke hjem lenger. Men jeg er fremdeles mammaen henne, så kan hun ta på meg bekymringer og alt sånt. Men
Det er jo hun på 17 da, som er utfordringen nå. Og hun bor jo delvis hos meg og delvis hos faren, og så er jeg jo ikke alene, for jeg har jo en samboer, men jeg er jo likevel alene mamma, for hun og datteren Ja. min. Og det er det jeg tenker på, den definisjonen av hva vil jeg gjøre alene, det er selvfølgelig, der er man jo forskjellig på det området, men jeg tenker at og det er en ting som, altså, så lenge ikke du er sammen med barnefaren eller den andre foreldren da, for da er det, uansett om du har samboer eller ikke, så er det den sparringspartneren på de helt nære tingene. Ikke som sant? Jeg tror vi som foreldre også, og det merker jo jeg selv, for jeg har jo også en samboer nå, og selv om jeg var jo alene i mange år da gutta mine var i den på en måte mest hormonelle fasen, men det der at jeg merker jo det når min samboer skal liksom gi meg velmenende råd da, i barneoppdragelse, så blir jeg veldig forsvar. Ja, ikke sant? Fordi vi har jo alle, også det at vi har jo med oss vår barndom i møte med barna våre, og det blir jo tydeligere når barna er ungdommer, tenker jeg. Ja. Og da er det veldig svårt, og jeg tenker også at våre partnere, hvis vi har det, har jo sin historie, ikke sant? Som er forskjellig fra vår. Så jeg tenker, som sagt, sånn som jeg har definert det å være alene mamma, det er uavhengig om du har kjæreste, er single, eller om du er samboer, men der du er ikke sammen med barnefaren, og du kan jo da være alene mamma, selv om du har deltid omsorg, da. Ja, ikke sant? Og det tenker jeg det er så viktig, for jeg ble litt sånn, når du spurte meg om det, tenkte jeg, er jeg alene mamma, eller er jeg ikke det? Jeg har jo vært alene i veldig mange år med ungene. Samboer har jeg hatt de siste 6 årene bare. Så i de småbarnsårene så var jeg jo alene med dem, og jeg var også veldig sånn bevisst på at selv om jeg var sammen med han jeg nå bor sammen, så var jeg sånn, det er mine barn. Det er akkurat, ikke sant? Ja, det er fint at han tar en plass, og at han er til stede, og at han vises, liksom. Men det er mine barn. Og han blandet seg aldri i oppdragelsen min av ungene. Men det hendte at han liksom på en måte var på deres side, da. Han tok litt sånn deres parti. Og ja, det var godt. Sant? Det var egentlig veldig godt for ungene, for at de hadde dem en medsammensvar når jeg var litt sånn sur og sånn som jo kvinner. I overgangsalderen spesielt da, når den kom. Så merket jo ungene mine en stor forskjell på meg, liksom. Og da var det godt å ha noen ved siden av som på en måte heia litt på dem, da. For da kunne jeg være litt vanskelig. Da vet jeg at da var det jeg som var vanskelig. Men samtidig, uansett, da, så er det den der greia med at det er også en del av livet. Altså, da var begge jentene hormonelle, og jeg var hormonell. Det var jo totalt katastrofe. Ja. Og det å håndtere det, og det å stå i det, og uten å miste seg selv, og uten å miste selvtilliten, da. Ja. Som du... Og det er jo noe jeg også jobber veldig mye med. Nå føler jeg at jeg liksom har hodet mitt litt sånn, for det er fordi jeg prøver å ha øyekontakt med deg, så ja. Du ligger jo. Så jeg får bare, hvis jeg lager litt rare, har litt rare holdninger. Men det jeg synes, det du sier der er veldig viktig, og en av de tingene som jeg også på en måte brenner veldig for, det er det å altså, ha skam, altså den få vår skamfølelsen, for jeg tror altså det ligger jo til vår natur, spesielt oss damer da, å sammenligne oss. Ja. Og så ser man at andre, altså for det finnes jo da noen få som på en måte ikke har noe bro, altså som kan si, hjemme hos oss krangler vi ikke. Nei. Vi prater ut om ting og så på en måte oppfører seg sånn, det jeg vil si som pedagogisk korrekt da. Men de er veldig, veldig få. De fleste sliter med det samme i en eller annen form, og jeg tror at det, jeg har lyst til å få bort den skamfølelsen, få den opp i lyset, få den til å sprekke. Jeg hadde jo en, jeg ble intervjuet for i våres av lokalavisen her i forbindelse med det jeg driver med, og da var det jo da, titlen var jo jeg hadde jo sagt bare sånn i en setning til journalisten at jeg vil liksom gå fra når du, altså, det er en forskjell fra når du er bekymret for at ungen din spiser alle skorpene, til når ungen din kaller deg jævla hore på middagsbordet, ikke sant? Det var jo sånn på spissen da, som en illustrasjon. Men det ble jo da overskriften. Og jeg fikk jo mye kommentarer på det. Det gjorde det. Som, ja, det gjorde jeg. Da kom nettrollene.
Men også folk som sa så utrolig bra at du tør å si dette høyt, for det er jo, det er jo, det skjer jo. Men ja. Den der, de nettrollene da, som jeg vil da kalle dem, var kommentarer som for eksempel, hadde dette skjedd hjemme hos meg, det hadde jeg aldri godtatt. Dette må være tegn på dårlig oppdragelse. Og så tenker jeg, ok, hvis du en alene mamma, som ikke har noe nettverk, som har en unge som kaller deg ganske stygge, grove ting, det kan jeg gå litt tilbake til senere på ordforbruk og sånn, og så får du den, så leser du den kommentaren. Hva gjør det med deg? Ikke sant? Ja. Det får deg at du føler deg enda mer skamfull, og at du ikke mestrer den oppgaven med å være mamma. Så det, og sånn som jeg har tenkt veldig mye med ordbruk, så, og det husker jeg at jeg snakket også med, for jeg veldig for det der å tørre å spørre om hjelp hvis du føler at du en situasjon som du ikke mestrer, ikke sant? Hvis du, da, så jeg har brukt familievernkontoret. Jeg har jo gått i familievernkontoret alene og fått veldig mye bra hjelp derfra, og som hun, terapeuten, sa til meg den gangen, var jo at, husk at språket utvikling, ikke sant? Og man påvirkes blant annet av andre kulturer som har kanskje mer kraftfulle språk, så ord som vi, som jeg ikke turte å si til moren min, sier barna til oss. Fordi de, og det betyr ikke at vi skal godta at det sies, men at man ikke skal ta det så personlig. Ja. Og det tror jeg viktig å tenke på. En ting som har hjulpet meg, i hvert fall når det har stormet og vært litt sånn hevig, jeg har jo en datter som ganske syk, så det har jo vært mye greier rundt det, og det har vært, jeg har jo vært nødt til å liksom bare tenke at, ok, hun er syk, så det her har ikke noe med meg å gjøre, det har med sykdommen å gjøre, og det klart at det tøft å være å ha, du må ikke det. Nei, jeg har lyst til, sorry. Ja, la det stå. Det er tøft å være så syk da, og, sånn at, og det klart at da blir man så lei, at man kanskje gjør eller sier ting som ikke egentlig handler om meg som mamma. Da. Og det har vært en prosess, fordi jeg har vært veldig deprimert på grunn av hennes helse, og på grunn av at jeg ikke har klart å hjelpe henne, for vi vil jo hjelpe henne våre. Og når vi står der og ikke vet hva vi skal gjøre, ikke klarer å hjelpe dem, og det blir dårlig stemning, og alt er vanskelig og sånn, så da er det som har hjulpet meg å bare tenke at, ok, det er ommøblering inni her. De er under ommøblering. Hun kan ikke når hun får det. Det kaos i tillegg til å være syk. Altså, og da må jo jeg som er voksen ta et skritt tilbake. Ja. Og la hun få det rommet. Og, altså, det tenker jeg at for min del i hvert fall så har det handlet mye om å gi det rommet. Og det har den yngste datteren min lært meg. Å gi rom. Hun eldste hadde en mye mindre problematisk tenåringsperiode. Og så jeg lærte på en måte ikke så mye av hun da. Nei, ikke sant, og det er jo det og det er jo utrolig bra du sier, for det er jo de der utfordrende situasjonene vi lærer mest av da. Og det som du også nevnte, det med å gi rom, tror jeg er kjempeviktig. Jeg tenker hei fra sidelinja, vis at du er til stede når det er behov, og så må man på en måte la de få lov til å finne sin space. Også det der å be om unnskyldning, den kraften i å be om unnskyldning i etterkant. Altså, ikke bare, altså vi er jo sånn, og det er en ting som jeg tenker på med småbarn, at vi er så opptatt av å lære barna å si unnskyld, men at vi reflekterer ikke over, ikke lær dem til å si unnskyld for unnskyldningen sin skyld. Jeg synes jo personlig det er tull å drive og stresse med en ett- og et halvåring som slår og sier unnskyld. De skjønner ikke betydningen, men vi som voksne med større barn, vi kan si, vet du hva, nå gjorde jeg feil. Det beklager jeg skikkelig. Jeg tror det så mye kraft i det, for da ser ungene at, for det første så ser ungene at du ber om unnskyldning, men de ser også at det faktisk ikke skummelt å gjøre feil, og det jo noe med den generasjon prestasjon som vokser opp nå, at de trenger ikke å være perfekte. Og det det jo vi som må vise dem og lære dem, at det greit. For hvordan skal de ellers skjønne og lære det? Alt de ser rundt seg, veldig mye da, så er det fokus på det som så perfekt, og det så bra, og man poster bilder og videoer, og alt ser så bra ut, og jeg gjør jo det jeg også. Og så, jeg rydder jo kjøkkenbenken før jeg skal filme noen ting på den, tørke av og fjerne, og oi, sånn, der var det flekk, og litt sånn. Og sånn vekste jo våre barn opp. Vi har jo ikke vokst opp sånn, vi har jo vokst opp med rote, og vi har jo ikke vært
Vi har jo ikke vært projisert på samme måten som de som vokser opp i dag blir, og det er klart at det skaper et mye større press. Så, Ja, så det å det gjør liksom det. lære dem at det er helt ok å ta feil, og vi gjør det, og det å si i morgen at nei, nå har jeg ombestemt meg, det er bra, for det er utvikling. Det er ikke, for, det er ikke at man vingler det, eller det viderepærer, liksom. Da er man under utvikling, man forstår at ting kan forandre seg, og det kan jo vi voksne, og litt an, det, det er ting som jeg må jobbe med, kjenner jeg, at ungene mine skal begynne å lære meg ting. Hæ? Ja, ikke sant. Ja. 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 Men jeg tror Nei, det er veldig sant. Det underveis også, når ungene er små, og la dem forstå at de kan noe du ikke kan. Ja, og det der med, og det, det du er inne på nå, handler jo liksom om grensesetting litt også. Sånn som du sier at du kan ombestemme deg. Og det handler jo om, sånn som jeg så sier, at altså, fleksible grenser er jo bedre enn firkantete grenser. Fordi det der at og hvis, hvis du på en måte skal si, altså, det handler om å få eierskap i grensene, men også det der å være i dialog med ungen din. At ungen din får være medbestemmende. Og det betyr jo ikke at nei, det går fint, det betyr jo ikke at ungen din skal styre alt. For du som voksen er jo den som har best livserfaring. Og det er vel kanskje det som jeg også tenker er mest utfordrende med ungdommer. Jeg husker jo selv også. Du aldri har aldri vært så voksen. Jeg har aldri vært så voksen som da jeg var 17. Ikke sant? Nei, ikke sant. Den kan det. Jo alt. Og du, på en måte... Og det, men jeg driver og leser en veldig morsom bok nå. Nå husker jeg selvfølgelig ikke forfatteren, men jeg tror den heter Ungdomshjernen, som er kjempespennende, som tar for seg det med hjernens utvikling. Og det at forskjellige områder utvikles i forskjellig tempo. For eksempel det med den selvkritiske delen, den er veldig sterkt fremtredende og, når man er ungdom, mens den på en måte, hva skal jeg si, ikke hva man finner riktig ord her, den logiske som kanskje kan si til deg, men du, hallo, selv om ikke du ser helt lik ut som venninna di, så betyr ikke det at du er noe mindre verdt. Den delen kommer litt senere. Og det tenker jeg forklarer kanskje også veldig mange unges selvbilde, da, at vi kan si, ja, men du er bra nok som du er, og så klarer de ikke å se det selv, ikke sant? Så, så det med hjernens utvikling, det er jo en viktig faktor også i denne prosessen. Ekstremt viktig, og det er derfor jeg sier det der med at de er under romøblering, for at de er faktisk under romøblering. Det skjer ikke i nødvendigvis et logisk tempo heller, eller en logisk rekkefølge, fordi høyre og venstre hjernehalvdel, de utvikler seg liksom litt sånn annen hver gang, og så plutselig er venstre litt mer aktiv, og så er høyre litt mer aktiv, og det, det har vi jobbet ganske mye med, fordi det har vært en utfordring, og det allerede fra hun yngste datteren min var lita, så var det et eller annet som ikke stemte på motorikken. Og det er jo signalboksen, ikke sant? Høyre hjernehalvdel var for rolig, og det fant vi jo ikke ut før hun var 14 år. Nei, ikke sant. Hun tråkket på sitt eget, ja, hun tråkket på sitt eget ben da hun skulle lære seg å gå, så klarte hun ikke å lære seg å gå, for hun var nesten 2 år. Og det er litt sånn, det var ikke noe gærent med føttene eller hoftene eller noe sånt. Det var signalboksen, som jeg sier da. Og det er litt sånn... Det er så viktig. Ja, og det trenger man ikke å se på noe så konkret som det vi så det på. Vi skjønte ikke hva det var, men hun begynte på dans, og altså, alt gikk helt fint, men vi så jo at det var et eller annet, for det var vanskelig for å krabbe, og når han skulle reise, så snublet hun for å tråkke på beinet sitt. Og det er litt sånn, det er det du ser. Hva med alt det vi ikke ser? Ja. Ja. Og da må vi, sånn som du sier da, også be en ettåring om å si unnskyld. Hallo, hva betyr ordet? Altså, hvordan skal en ettåring forholde seg til et ord? Vi må liksom sette det i forhold til hvor mye de kan klare å ta inn, og så lære dem, altså, learning by doing, altså gjør det selv da, vær bevisst på hva vi selv gjør og hvordan vi selv fremstår. Og jeg har gått på noen sånne vanvittige blemmer i de årene som var slitsom på en måte mentalt i brudd og sånne ting også, hvor man på en måte leste for mye over på en liten unge. Altså, i stedet for å drepe seg selv etterpå for at man kanskje har gjort det da. Hvis man sitter sånn som jeg satt med hun eldste, hun var 6 år da nummer 2 kom. Og da hadde jeg vært alene med henne et par år. Og da var det sånn, de årene der så var hun min lille voksne. Ja. Hun var min venninne. Og det,
Og det tror jeg, jeg tror alle gjør de feilene der, ikke sant? Og, og det er jo også sånn man kan si at vi skal ha en perfekt skilsmisse, og vi skal være venner for barnas skyld, ikke sant? Altså, hvem, altså hallo, hvem er som er skilt? Det funker ikke i hverdagen. Ikke for de fleste av oss. Nei. Så, men tilbake til det med å kunne på en måte ja, vise at vi er uperfekte, og, og selv om jeg selvfølgelig tror nok at jeg kan jo, altså, jeg kan jo teknikker som kan på en måte forhindre alle disse unødvendige brandene, sånn hverdagskonfliktene som gjør at du sliter, så det er mye du kan gjøre for å få en bedre dynamikk, men å hige mot det perfekte, hige mot det evig harmoniske, nei, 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 det er ikke det, for det første, det er det ingen som klarer, og det er ikke det ungene våre trenger. Ungene våre trenger at vi er rollemodeller til livet, til hele livet, til alle følelsene. Ja, og det tror jeg så viktig å få fram, fordi at det er jo når man er lengst ned at man utvikler seg aller mest som menneske, og hvis vi går og passer på og liksom ordne til at her skal det ikke skje noe, og her skal vi pusse og legge puta under armene og liksom passe på hele tiden, så møter de jo ikke utfordringer på en normal måte. Da får de heller ikke, de blir jo heller ikke sterk av å ikke møte noe. Så det der, ja, det der er en balanse, for vi vil jo passe på dem også, samtidig som de må faktisk ut, de må faktisk møte ting, og de vil møte mye, lære seg mye konflikthåndtering av oss. Og det er utrolig viktig. Og vi får så mange hyggelige kommentarer mens vi snakker, så jeg blir sånn satt ut innimellom, for jeg sitter og leser på kommentarene. Jeg bare får ikke lest, for da må jeg liksom gjøre sånn. Ja, ikke sant. Men ja. det er jo så riktig, og men samtidig så kjenner jeg selv på den der, at du vil jo beskytte barnet ditt. Ja. Det ligger så i deg. Og så særlig nå i den generasjonen vi er i, jeg sier vi, altså vi er vår generasjon, og barna våre er en annen, men den der, nå kan man liksom google seg til, lese seg til, hvordan være perfekt. Ja. Det er så mange løsninger. Men det er mer det der å på en måte stå trygt i seg selv. Jeg vil mye heller være en mamma som er trygg og uperfekt. Ikke enn en sant. Som er perfekt og har skuldre opp her. Ja. Fordi hun jobber så hardt med å være perfekt. Ja. Og det tenker jeg. Ja, og det går jo ikke. Det var litt sånn så morsomt, for at i går så, når jeg kom hjem fra jobb, jeg kom ganske sent, så sier jo yngste og storesøster har akkurat vært innom da. Og da har hun gitt deg beskjed om at du må ta oppvaska. Mamma kommer snart. Hun blir så sur. Ja. og så kom jeg hjem, og så så jeg jo at oppvaska sto der, og så bare rydde og ordnet, og så sa jeg absolutt ingenting om det, for jeg visste jo ikke at hun hadde sagt det. Og så laget jeg middag, og vi laget middag litt sammen, og hjalp litt til da. Så sier hun det, du, Alvilde var innom, og hun sa at jeg skulle ta det her, for ellers så kom du ut og bli så sur. Hæ? Bruker jeg å bli sur? Ikke sant. Og så var sånn, ja, men da feilet hun der, for jeg ble jo ikke sur. Nei, du ble jo ikke det, så jeg skjønner ikke problemet hennes, liksom. Så det er sånn, ja, jeg har nok brukt å bli sur for det. For jeg har vært så sliten. Og så er jeg sånn, må jeg komme hjem til oppvask? Og det er normalt. Jeg kan ikke kvele meg selv for at jeg har vært sur for det. Det er normalt. Og så kan jeg heller være glad for at jeg ikke var sur for det i går, da. Men nå er jo ikke noen hjem hver dag lenger, så jeg trenger jo, ja. Så det er litt sånn... Og så er det det... Ja, sorry. Ja, nei, det var ikke noe. Fortsett du. Nei, jeg tenker det også, det at vi må på en måte også tilgi oss selv litt, for at vi gjør, altså, de gangene hvor du står oppi noe, som du sa i sted, kanskje det var et brudd, kanskje det er et brudd hvor du er faktisk uvenner med eksen din, og det så du ikke for deg et år tidligere, og det påvirker deg psykisk, og at du på en måte... Du gjorde så godt du kunne der og da. Og tilgi deg selv litt for at du var uperfekt. Og jeg husker jeg hørte et veldig godt uttrykk for mange år siden, som jeg husker ikke hvor jeg har det fra, men det at barn tåler at det stormer så lenge de har værmelding hver dag. Ja, det var litt fint. Og det synes jeg er så bra. Ja, det var litt fint. Ja, for jeg tenker, og det, men jeg tenker det er også veldig viktig å tenke på hvilket temperament har du, hvilket temperament har barnet ditt. For det er klart, noen er arbeid, noen er veldig rolige, noen prater fort, noen prater sakte, noen har kort lunte, andre har lang lunte. Så
Så selvfølgelig har du litt for lang lunte, litt for kort. Du kan jobbe med det, du kan bli en bedre utgave av deg selv, men ikke hvis du liksom sånn, du et menneske med masse følelser, så det ikke riktig at du skal holde de inne, fordi du skal ikke vise de følelsene til barnet ditt. Men du kan lære deg en måte å håndtere de på, slik at det ikke blir på en måte ukonstruktive ting, da. Mm. Og det jobber jeg masse med. Ja. Og det der at barna dine trigger deg, ikke sant? Jeg profesjonell, altså, jeg har jobbet med barn, jeg har jobbet med konflikthåndtering med småbarn, ikke sant? Ja. Så profesjonell i jobben, så det dine egne barn, og så blir du trigget. Ja. Og den triggingen, det jo den der følelsesmessige, eller den instinktbiten i hjernen vår, som tar overhånd. Mm. For hjernen har jo tre, ikke sant, de tre delene med instinkt, følelser og det logiske tenkehjernen, da. Mm. Ja. Og det, det jo ikke alltid at alle tre koblet på samtidig. Nei, og også det at opplevelser, og det jo det de forsket på, og det jobber man jo veldig mye med, noe som heter så traumebasert omsorg, hvor de jobber med barn som har blitt skadet, da. Ja. Hvor den følelsesmessig, eller den instinkthjernen, har så stor betydning til hvordan de reagerer. Mm. Fordi de har hatt negative opplevelser før. Så, så det, og det jo også normalt for barn som ikke har blitt utsatt for noen slags overgrep, at den, vi satt sammen sånn, at den instinktbiten styrer så himla mye også på oss voksne. Hvorfor blir vi trygget av barna våre? Jo, ja. For det ligger noe i bak som vi har opplevd før. Mm, som vi må jobbe med. Ja, og det er litt sånn, for det, det er litt interessant. Jeg hadde snakket med en som hun er sykepleier, og så jobber hun med, hun er hestevisker, og så er hun traumeterapeut, og hun er sånn Feldenkrais-terapeut. Og ja, jeg gikk og pratet med hun sammen med datteren min en gang, og etterpå så gikk jeg flere ganger, for det hun sa da, at hvis, hvis ungen din har problemer, så må du begynne med deg selv. Fordi ungene arver deg. De arver dine ubearbeidet følelser og ubearbeidet indre konflikter. Så hvis ikke du har jobbet deg ut av dem, så gir du dem til barna dine. Vær så god, denne får du også med deg på kjøpet, liksom. Og det var sånn... Det så... Ja. Det så interessant det du sier, og det jo også noe jeg veldig opptatt av det, for det du inne på nå, jo traumer, ikke sant? At vi har jo alle... Alle har jo traumer, og vi kan ikke unngå å traumatisere barna våre i større eller mindre grad. Men det som jeg synes er interessant, er den der generasjonstraumene, som du nevner litt nå, er at vi tar med oss, altså hvis ikke vi bearbeider våre traumer, og det er jo mange som mener at det handler også om, at jeg tror det kan gå i fire ledd. Ja. Ubearbeidede traumer, kan forplante seg, og forplante seg, og forplante seg. Men dette er et veldig spesielt, altså det er et tema som man kunne hatt en egen innlegg om, og jeg kjenner at dette veldig engasjerende for meg, så jeg skal ikke snakke noe mer om det. Men bare det du sier her, det er så viktig. Visst gjøre seg på det, og tenke på hva er min historie? Hva var min mors historie? Hva var min bestemors historie? Hva har jeg med meg av det? Ja, og det er sånn, og jeg så det så tydelig når jeg sa det, fordi altså, det her var en helt konkret eksempel da. Jeg har vært redd menn siden jeg var ganske liten, fordi faren min var fysisk voldelig. Og så har jeg fått mye juling, så jeg har vært redd. Eldste datteren min, hun er redd sinte menn. Hun har aldri, faren min har aldri rynket panna til en gang. Og hun har jo kjent min pappa, men som en gammel snill nisse. Ikke som noe annet enn det, for da var han så gammel. Og hun har jo ingen erfaring med sinte, men hun har arvet min frykt. Og det er helt, helt utrolig å se, og vi er enige om det, vi snakker om det. Vi har pratet om det, og hun jobber med det. Altså det er sånn, det er helt merkelig, hun yngste har ikke arvet det. Hun er bare sånn, hvis du er sur, whatever. Altså hun er der. Det er, altså, dette her berører meg skikkelig, for det jo noe jeg synes er så spennende å ta fatt i, akkurat det du sier. Og, den der, og jeg tror mye av det, det handler jo om den der bevisstgjøringen, og tørre å kjenne på den grumse du bærer med deg. Ja, det er akkurat det, og det, man må rett og slett tørre å se det i øynene, og ta det, og
Opp, var mye lyd hos deg nå? Det mye lyd hos meg? Ja, nå fikk jeg litt noe som kom hjem, som skal lage seg mat, så jeg får... Det blir, som sagt, veldig uperfekt. Ja, men det så bra! Jeg sitter jo i klinikken, så jeg har jo, sitter jo her med låst dør, det ingen som får forstyrre meg, liksom. Nei, jeg så... sitter sånn, hva skal vi se? Ja, ja. Det får bare være liksom, sånn er det. Det går bra, ja. Det så bra. Jeg tenkte bare... Det her, vi kunne jo ha fortsatt å prate, men det er jo en, jeg tror kanskje en grense på hvor lenge folk gidder å se på. Men jeg har jo en podcast i hodet, eller i magen, jeg er ikke helt sikker på hvor den er, men den kommer etter hvert, og da vil jeg gjerne ha nytt og lengre, en ny og lengre prat med deg. Men har du, hva gjør, hvordan formidler du det du kan? Altså, selger du kurs? Selger du noen hjelpemidler? Hvordan får man hjelp av deg annet enn å se på alt det fantastiske du legger ut gratis på Instagram? Ja, nei, altså akkurat nå så har jeg, altså jeg skal åpne en medlemsportal på nyåret. Mm. Ja. Men frem til da så gir jeg forskjellige brosjyrer. Jeg har blant annet brosjyrer om gode grenser, og jeg har også en om... kommunikasjonsprosesser. Ja. Så hvis folk er interessert, så kan de jo bare gå inn på profilen min og se litt hva jeg gjør, og så legger jeg ut forskjellige ting, men den der medlemsportalen, det er det jeg, som er min hovedprosjekt, da, ja, at jeg skal åpne det. Mm. Det er spennende. Ja, spennende. Ja. Det er interessant at du tenker medlemsportal. Jeg har jo tenkt online-kurs, jeg har jo et online-kurs som jeg har kjørt første runde med nå, og det var veldig spennende. Så jeg liksom, men det er også... det laget jo jeg for over 2 år siden, så da var ikke så mye snakk om medlemsportal. Jeg ser det nå, det er flere og flere som bruker medlemsportal, så det er litt interessant. Så det, men det er jo i hvert fall veldig mye man kan få tilgang til via web i dag, og hjelpemidler og til en rimelig pris faktisk, da, som gjør at jeg tenker at det er viktig at de fleste har råd til å få litt hjelp. At ikke det koster buksa og skjorta, liksom. Og vi kjøper jo alt mulig annet på nett og tenker ikke over at vi bruker penger på det en gang. Så det er noe med å bruke penger på ting som faktisk betyr noe for livet vårt videre, det tror jeg er så utrolig viktig. Og jeg har i hvert fall, da jeg hadde små unger, så savnet jeg noen å spørre om hjelp. Jeg gikk på helsestasjon og fikk egentlig ikke noe hjelp. Sant? Altså, nei, så jeg måtte bare finne ut av det selv. Og, så det der er så bra nå at man kan gå til sosiale medier og få litt hjelp. For det finnes folk der som lager hjelp. Og det jeg har sett av det du har postet har vært helt fantastisk. Og fra mitt perspektiv da, som storebarnsmamma, sykepleier og har jobbet med en del med folk, tenker jeg, herregud, det her er så bra. Jeg håper alle sammen ser deg og får hjelp. Åh, vet du hva? Jeg blir tusen takk. Det er så hyggelig at du sier. Og så må jeg også si noe om at en av grunnene til at jeg har liksom på en måte peilet meg inn på alene med det til større barn. Det handler jo om det at det var jo noe jeg savnet selv da jeg sto oppi det, men samtidig så er de metodene jeg lærer bort, både innen grensesetting, kommunikasjonsprosesser og konflikthåndtering, det handler jo også om å tilrettelegge modningen, altså modningsgraden til det barnet det gjelder. Så du kan bruke det for mindre barn også. Men som sagt, det er den der, altså hovedfokusen min, det er jo da barn som er større. Ja, og det, jeg kjenner i hvert fall at jeg får veldig mye trøst, jeg får veldig mye gode tilbakemeldinger, og litt sånn også sånn, ja, da tenkte jeg riktig på det, fordi, også, og litt sånn, åja, nei, kanskje jeg skal redigere akkurat det her, og det trenger vi jo hele tiden, vi trenger litt hjelp, men det som du sier, å tilgi seg selv, og be om unnskyld. Ja, jeg har gjort ting, jeg har helt sikkert traumatisert, og unnskyld, det har ikke vært meningen. Vi må kunne prate om det, liksom. Og det å ta opp ting, da, som det er til skoene å trykke, ta en prat om det. Og hvertfall når ungene begynner å bli stor, for da kan man jo begynne å kommunisere litt, da. På en annen måte. Men da må man jo være åpen for å ta til seg kritikken, da, eventuelt som ungene kommer. Altså, ta det på en dag du har overskudd å ta kritikken. Ja. Nei, det er noe med det. Nå bare ble det pause på min greie. Jeg vet ikke om det er noen signaler på at... Nei, det er ikke noe pause herfra, men nei. Ja, jeg ser det helt fint, men jeg tenker at vi kanskje skal avslutte nå, for da har vi holdt på over en halvtime, og det er kanskje passende. Det var veldig, veldig hyggelig å prate med, selv om jeg bommet på navnet i starten, fordi det går så bra. Man husker jo kontonavnet, ikke sant? Det er mamma-balanse, og det er det jeg tenker. Ja. Nå har jeg faktisk, jeg går veldig i tankeboksen på å bytte navn, fordi jeg føler at
jeg må bare si det før vi avslutter, mammabalanse for meg. Det er et fint navn, men samtidig så synes jeg det er litt sånn, det er litt flatt og litt intetsigende, og jeg, og både jeg og de vi nå er mer edgy enn det da. Ja, så jeg er litt sånn i tankeboksen på om jeg skal bytte til rampete mødre eller noe sånt, så det er kjempefint hvis noen har noe innspill på det. Rampete mødre synes jeg var veldig fint. Rampemamma. Rampemamma! Du har rampenisse, ikke sant? Så kan du ha rampemamma. Ja, veldig, og så skal du også falle ned alenefedre, men altså rampemamma? Tusen takk, jeg får ikke skiftet nå, for det er jo så strengt på Instagram. Ja, det er det. Takk for det tipset, men ellers så kan jeg gjerne få tilbakemelding fra andre også. Ja, ikke sant? Kanskje folk kan droppe kommentarer under her? Ja. Kom med forslag. Ja, gi meg tips til nytt, nytt bruker nå. Nei, fordi som sagt, jeg føler mamma-balanse blir liksom, åh, det er så harmonisk. Ja. Jeg er ikke så harmonisk, jeg. Nei. Og det er derfor jeg digger kontoen dine, for at jeg er sånn, ja, der kom det rett fra levra, og det liker jeg som jeg trener da. Ja. Herlig. Nei, men takk for praten, det var utrolig hyggelig. Vi følger hverandre, og så snakkes vi igjen senere. Ja, det gjør vi. Ha det så godt. Ha det. Altså, en ting jeg må si. Det her havner på YouTube. Det er ikke noe problem. Jeg får se ut som jeg gjør. Jeg er skjev og rynkete, men det får bare være. Det går bra. Jeg er jo 1,50, så det er lov. Det må man ta med seg på kjøpet. Livet har merket oss. Ikke sant. Vi snakkes. Tusen takk. Ha det bra. Ha det. Ha det.